Jeg Tom Christian, jeg jobber i Andersen Transport på Kongsberg. Driver med biler der sånn. Vi har noen 80 biler som ute. Vi har, føler ikke vi har noen utfordringer og problemer med alkohol i bedriften, men har valgt å bruke Alos fordi det skal ha en bra preventiv virkning. De ansatte hos oss som har fått montert Alos, de har ikke hatt noen negative. Noen har slitet litt første dagen med å blåse, men etter en dag så har alle brukt det, og det har fungert knirkefritt. Det har ikke hatt noen problemer etter at vi fikk det inn i bilene. Per nå så har vi montert i 10 biler. Målet vårt er at vi skal ha Alos montert i alle kjøretøyer hos oss, så det ikke er noen forskjeller. Fordelen med Alos er at de har kommet til oss der hvor, hvor bilen har stått. De har, når vi har bilen til dekor, så har de kommet dit. De har kommet hit og stått på kontoret hos oss. Og de har møtt opp andre steder for å montere. Og de har vært veldig fleksible på det.